Hjertelig velkommen til den fantastiske vinkjelleren her på Grand Café i Oslo. I dag kommer den som har størst forutsetning til å komme raskest ned trappa. Vi snakker 7 OL-gull. Jeg heter Kjell Gabriel Henriks, og du ser på Kjendisvin. Ta godt imot en av våre største idrettsutøvere gjennom tidene, Kjetil André Aamodt. Hei, hei. God dag, god dag. Ja, takk for den introduksjonen, da. Det ja, er det ikke det? Voldsomt, da. Ja, nå føler jeg meg bare som en 50 år gammel kar med 3 unger, egentlig, som jo, litt sliten. Men det har jo blitt noen OL-gull. Du, jeg var i hvert fall med på 5 OL, ja. Og det var gøy det, altså. Ja. Det var jo en fin tid. Man hadde en retning i livet, ikke sant? 4 år av gangen, vi skal til det. Olympiske leker, men det var jo mye verdenscup, og det var noe som skjedde hele tiden. Gutta på tur da, ikke sant? Vi reiste jo rundt 20 år med gutta på tur. Så det var gøy det. Savner du det? Savner ikke i det hele tatt. Okay. Så det er en tid for alt egentlig. Så... Men er du interessert i vin? Jeg er veldig glad i å drikke god vin. Ja. Det er jeg. Jeg har prøvd å bli interessert, ja. Jeg skal love deg. Ja. Jeg har tatt bilder av etiketter. Og vi har hatt store planer. Jeg har kjøpt omtrent bygd vinkjeller, i hvert fall sånn vinkjøleskap. Og vi har hatt store planer, og vi hadde bryllupsvin blant annet. Da vi gifta oss i 2004, så fikk vi av en som het Vintony. Det var nemlig en sånn Vintony, han var veldig fan av norske Attacking Vikings. Ja. Fulgte oss, var ofte på World Cup-renn, og ga oss masse vin, og vi måtte smake. Og han ga meg en veldig god vin med den, som var en sånn som du kunne lagre i mange år. Ja. Så vi fikk 25 flasker, som vi skulle liksom drikke én på bryllupsdagen for hvert år. Da. Ja. Så har vi drukket litt mer, så jeg så nå var det én igjen hjemme i kjølerommet. Så det er én sånn vin igjen. Og Stine dritforbanna på meg. For hun, kona mi, er litt opptatt av at vi liksom ikke skal drikke de fine vinene vi har fått og spare på. Hun lagrer og lagrer og lagrer og lagrer. Ja. Og det er jo ikke alltid så lurt, for at de skal vel drikkes. Og nå har vi hatt så mye unger, så har jeg ikke tenkt på det. Det er vel ikke sånn at det kan lagres i det uendelige, egentlig. Ja, noen vin kan lagres så i hvert fall nesten opp til 100 år, men mesteparten bør jo drikkes etter. Men det er litt spørsmål hvor Vintony holder hus. Så... Ja, Vintony er flink, så den vinen har på en måte vært veldig god og kanskje blitt bedre. Ja. Men nå har jeg bare en flaske igjen, da. Så vi har blitt litt mer glad i å drikke vin. Det er sånn, når vi begynte, vi begynte ikke å drikke alkohol omtrent før jeg la opp, følte jeg, når jeg var 35 år. Ja. Og så hadde jeg selvfølgelig smakt litt her og der. Ja. Men når vi begynte med sånne parturer, altså sånne familieturer med små unger ved svømmebassenget nede i Frankrike, ja. Så var det sånn, oi, nå er klokka 12, nå er det champagne-lunch. Og da begynte vi sånn, å ha sånn jevnlig inntak av alkohol, da, et par glass om dagen egentlig. Og gjennom sommeren, ikke sant, så kommer vi til høsten, og så legger ungene. Skal vi ta et glass vin, da? Ja. Så det er litt sånn farlig trend også. Når man blir glad i vin og glad i liksom den lille kosen, da. Så jeg tror man skal passe seg litt for at det ikke blir 2 flasker i stedet for 2 på glass, da. Ja. Og der er vi, altså vi er glad i vin, og de beste vinopplevelsene er jo når vi har vært på restaurant og hatt en ordentlig vinkelner, som gir oss god vin til riktig mat, ikke sant? Vi er ikke så veldig gode på å finne ut av det selv, og det er ofte vi drikker nesten opp en flaske, altså, den her er jo korka. Det smaker jo loft, men vi har vært så sugende på et glass vin at vi liksom ga det en sjanse veldig lenge. Ja. Men det skal være sånn, det er gammelt, vet du, det er gammel lukta, den lufter seg litt nå. Men hvilke land er det går til når det... Nei, altså Burgund er det et område, ja, eller? Ja, det er Burgund i Frankrike. Ja. Ikke sant? Og de har noe god rødvin. Det er god rødvin og god hvitvin. Ja. Og jeg har jo blitt sånn, jeg vet ikke, for meg, min del så er jeg mest glad i rødvin, da. Ja. Men er det, hjemme så drikker du vin alene, men altså restaurant og vin, da er det som trigger, eller er det begge deler? Altså, ta seg glass på sofaen er jo deilig det også. Ja, den der glasset i sofaen er jo mer en sånn... at den skal være ikke dårlig vin. Nei. At den ikke har slått seg eller blitt eddik, egentlig.
Og det bare den der, og nå har vi lagt alle ungene, vi bare, bare lander med, med et par sipp med, med vin da, ikke sant? Og, bare, og det kan jo være en 3 liter papp, kan, ofte, kan du stå der, kan du tømme litt, men det kan være farlig, da kan det bli litt manglas, ikke sant? Nå er jeg veldig spent på hva du har tatt med I dag. Ja. Vi bør kanskje avduke. Ja. Fordi jeg så den var litt kjøk på toppen. Ja, se her du! Ja, ja. Dette jo da en Lambrusco. Ja. Vi kalte det bare Lambrusco, du kan kanskje litt mer om det. Men ja. Den kjøpte, flyttet til Monaco, så Carrefour, vanlig... kolonialbutikk. Ja. Der selger jo selvfølgelig alt mulig av vin, dyreviner der ja. Også. Men den Lambruscoen var jo den billigste som fantes. Kostet 10 kroner eller noe sånt. Ja. 5-10 kroner på den tida, 98. Så den er jo da sprudlende rødvin, det ikke det? Det muserende rødvin. Muserende rødvin, ja. Fra Emilia Romagna I, på østkysten av Italia. Det litt sånn... på andre siden av Toskana på en måte, opp mot Venezia, som ligger I Emilia Romagna. Hvorfor den så billig? Det litt spørsmål på når den... Men det jo en fersk vin som regel. Denne her har jo fått kanskje noen år på bakken. Hvor lenge har du hatt den? Altså, den der har jeg da hatt... Jeg tror jeg har hatt den I 13-14 år. Ja, det står ikke noen årstav på den, så... Jeg tror det I hvert fall. Hvis jeg ikke... Men jeg har jo vært der mye etter. Kan hende jeg har kjøpt den senere, altså. Ja. Det kan hende, men jeg tror mest sannsynlig så den jo ødelagt. Jeg vet ikke. Dette blir kjempespennende. Ja. Men, den, men vi likte å drikke den kald. Så ble det litt sånn... Som en slags rødbrus. Ja. For jeg hadde ikke så mye erfaring. Men vi synes det var litt godt og litt leskende, egentlig. Ja. Så derfor vi liksom... drakk mye av den tidlig da når vi var der nede på sommeren. Da. Den skal, det du har helt rett, den skal drikkes kald. Gjerne sånn 8-10 grader. Mm. Og den det passer egentlig ganske bra til sånne lette sånne salami, antipasti retter. Ja. Men da en lagd på Lambrusco-druen, og hvis den har vært ordentlig, hvis den har vært fra 70-tallet, så har den vært kjempesøtt. Mm. Men etter hvert så blir den tørrere og tørrere, så de får liksom syrefrisk, så det blir som du sier litt rødbrus, for den liksom perledropper på seg. Mm. Og faktisk, de siste årene så det blitt litt trendy med Lambrusco igjen, så du faktisk blitt moteriktig. Oi, oi, oi. Ja. Så Lambrusco kjempegøy. Men hvor lenge kan den lagres, liksom? Det har jeg aldri testet, så det kan hende at denne her all over top. Men jeg vil nok ikke lagt den ligge mer enn 2-3 år. Max. Nei. Og så det jo det at den har nok hatt litt temperatursvingning. Ja. Det blir kjempespennende. Men som sagt, vi I region Emilia Romagna. Ikke så langt unna Bologna. Ja. Der Bolognese og Bologna-pølsa kommer fra. I fjellene der. Du den som fra Bologna? Alberto Tomba. Der Alberto Tomba fra Bologna. Ja. Han... jo da fra hjemstedet til Lambrusco. Ja. Moro. Som sagt, vi Emilia Romagna, og det jo, dette her ikke, her ikke så mye futtig som det I champagne og slike ting. Ja. For den mer perlende. Ja. Men som sagt, du aner jo ikke helt hvor gammel den nå jeg... Altså, nå kan alt skje. Ja. Altså, nå kan vi kan dø, for det kan være gift. Og det, ja, det skal godt gjøres å få den til å bli gift, men vi skal prøve. Vi snur på... Spørsmålet om vi får den opp. Jeg aldri måtte snu så mange ganger på en vin for å få det. Dette her Vi begynner å nærme oss. Du litt... Jeg ser at den har tapt seg litt I væskemengde, så det jo ikke... Det lyder jo ikke godt. Nei. Det var ikke mye puff der. Så tenk, du skal drikke først. Ja. Dette her tør jeg ikke, altså. Men denne kostet da en tier på Carrefour for en del år siden. Ja. Ja, jeg husker det, men... jeg vet ikke om jeg tør det, altså. Nei. Det farlig? Nei, det ikke farlig, men den korka. Den korka? Ja, den korka. Ja, okay. Den off. Ja. Jeg kunne hoppe på en smell på den her. Altså, det godt jeg tok den med hit. Ja. Altså, boblene borte. De helt borte, ja. Mm. Men det en litt sånn syrlighet, og så den litt sånn bitter, og så det liksom ikke noe mer. Det hadde den vært ordentlig galt, så kunne jeg drukket det hele. Det var ikke så halvgært det der. Men så var det noe på korken der. Ja, her ser du litt sånn litt vinstein. Så ser det nesten ut som små diamanter, som litt morsomme.
Og det det ofte, det kan finne ofte under korker. Kanskje ikke så mye, men det ofte når det trenger ikke å være dårlig vin, selv om du... Nei, det trenger ikke å være dårlig vin, selv om du har vinstein. Men det ofte litt sånn, det kan komme, det ofte I korken. Også av og til kan det komme I bunnen av flaska. Ja. Men det ikke noe... Men jeg har begynt å bare kjøpe skrukork. Ja, kjempesmart. Fordi... Jeg synes det litt en hassle å drive og trekke opp, for helt ærlig. Ja. Men du gjør det at det skal være lett. Praktisk. Og så skrur du jo på igjen og inn I kjøleskapet. Ja. Altså, reglen ganske enkel. Hvis du, med en gang du åpner en vin, så behandler det som en melk. Altså, sett den inn I kjøleskapet, få den kald. Jo mindre væske det igjen, så jo kortere til lever den. Men si at du bare tar ett glass, sett på korken, sett den I kjøleskapet. Kanskje den var en uke. Altså skrukorken? Skrukork, eller... Ja, denne får du ikke ned igjen, da, men den får tettet igjen. Nei, nei. Veldig mange som tror at skrukork billig vin. Nei. Men det gjort forskning nå, blant annet med en kar som heter Stefan Winter, som holder til ned I Rheinhessen, som driver med Riesling. Mm. Han, toppvinene hans har han tatt skrukork og naturkork på siden 2005. Og han, det han sier at skrukork mye bedre, for den tett. Da får du ikke korka vin. Nei. Og han som vinprodusent vil jo gjerne at hvis du, når du har fått vinene fra vintoni da, så det veldig dumt at den siste vinen som du da skal drikke etter 25 år, så bare har gledet seg. Åh, nå det siste, Stine. Nå det bare, nå skal vi nyte. Vi skal bruke 3,5 timer på dette her. Og så en kork. Det liksom, ja, vi har en igjen, men må vi ta med 25. Da ringer jeg deg hvis den korka. Da må vi ringe vintoni. Men hadde det vært skrukork da, så vet vi at den har større sjanse for å være ok. For vi har ikke nok kork. Nei. Så det produseres for lite kork, så vi trenger andre tetningsgreier. Det da skrukork, veldig populært for eksempel New Zealand og Australia på dyreviner. Men I Frankrike har ikke sjans. Men det må være kork. Ja, der det gamle skolen. Nei, du får ikke en fransk mann til å... Oh, no, no, no. Så, men Italia begynner, Tyskland på vei, men Frankrike, det det, der det gamle skolen, og der skal det være kork til, nesten til de stryker med. Men kjempemorsom med Lambrusco. Synd at den ikke levde lenger. Men det veldig kult at du har med det. Nå det snart min tur. Vi skal avduke vinen, som jeg mener klær deg som kjent person. Så det blir kjempespennende. Men før vi gjør det, så skal vi over til et lite vintips. Lufting av vin det veldig mange som liker å prate om, og vi kan prate om det I timesvis, men det skal ikke vi I dag. Vi skal bare gå fort gjennom, fordi at du bør skaffe deg en karaffel, da får du litt oksygen I vinen, og så gjør du det ganske enkelt. Du heller over, ta ikke alt, og så lar du den stå. Du kan også snurre litt I den for å gi den litt oksygen, og så kan du la den stå og åpne seg. Det veldig viktig at vinen får en ganske stor flate, for den store flaten gjør at vinen åpner seg bedre. Hell den I en karaffel, la den stå en time eller to før du skal drikke. Kan ha den I kjøleskapet også for å holde den kald. Og så får du en skikkelig fin åpnet vin. Vintips veldig viktig, men nå, Kjetil, nå jeg kjempespent. Fordi at jeg har da funnet en vin, tror jeg, som skal matche din kjendisstatus. Ok. Og det ikke så veldig lett. Nei. For du har jo da gjort så mye. Altså, det jo da sport som har vært din greie, og du har, jeg har vært innom så mange rare viner, og så mange rare områder. Nei. Problemet at der du har vunnet mye, det ikke så ofte vinproduksjon. Nei. For det, der det jo så langt opp I fjellene at de produserer lite, så jeg måtte tenke litt annerledes. Ja. Og jeg har funnet ut at vi må til Italia. Og så har jeg funnet ut da at vi må på en skikkelig, for du jo, du hadde en lang karriere, du en gammel mann, du har blitt voksen greie, og du har holdt på lenge, så jeg må ta en vin som på en måte tåler og lagres en del, og blir bare bedre og bedre med året. Så jeg har funnet det som vi kaller Sør-Italias Barolo. Oi. En gammel gresk drue som heter Aglianico. Vi rett bak Vesuv I denne vulkanen som eksploderte I 79 etter Kristus. Så dette ordentlig, ordentlig gamle saker. Så din vin denne! Dette Radici. Radici, det står liksom Radit. Det Radici, uttales. Men det I, ja. Det to I, eller? Ja. Du får ta den ned. Vi da I et område som heter Taurasi.
som ligger da rett bak Vesuv, den kjente vulkanen som ja. Eksploderte og Pompeji og så videre. Okay, så det er Tarassi distriktet. Distriktet. Ja, Radici vinen og produsenten ser du nederst, den litt lengre ja. Lengre navn på. Ja. De har faktisk en vingård I Pompeji. Det var der, så de driver og forsker for å se om de kan lage da 1000 år gammel vin, altså ja. Sånn de gjorde I gamle dager. Ja. Så Radici da I Tarassi, som den lille kommunen. Det ikke en veldig stor kommune, men hvis du skal ha kjøttvin fra uansett, så kan du kjøre alle Tarassi-viner. Det liksom, det garantert at har en svær biff på, på kroken, så skal du kaste deg på dette. For dette nydelig vin. Det kraftig og tydelig vin. Og vi som sagt ikke så langt fra Napoli også, så det liksom... Men når du sier at det Barolos søster eller bror eller fetter... Sør-Italias Barolos. Ja. Men for den Barolon den skiller... Jeg begrenset på hva jeg smaker og kan om vin, men den veldig spesiell I smaken. Ja. Barolo og Barbaresco to nabodistrikter I Piemonte. Jeg tenkte litt på Barolo, men så tenkte jeg, nei, vi må ha en litt annerledes. Ja, for nå jeg spent, fordi jeg ikke så glad I Barolo, nemlig. Oi! Egentlig, Nebbiolo. Jeg vet at han sangeren, hva heter han? Og Bjørn Eidsvåg. Bjørn Eidsvåg, han... Han skal alltid ha Barolo. Han skal ha Amarone. Amarone det han skal. Ja, nei, men da det den som spesiell da? Den spesiell, for det sylta. Det Amaronen som spesiell. Ja, men da trekker jeg tilbake det jeg sa. Det Amaronen jeg synes blir litt for spes. Søtt. For Amarone, der har de tørka druene I 100 dager. Ja. Så de blir som rosiner. Det var det jeg skulle gjøre til. Høy alkohol, veldig sødme, sånn pomme, riktig. Ferske rosiner. Amarone, det var det han. Ja, det han så det, dette her denne her nok mye tørrere men jeg synes at jeg synes jo du en kul type for du litt sånn laidback du litt mer sånn sør-italiener enn du nord-italiener sånn I lynne, det derfor jeg ikke gikk for vanlig Barolo, for Barolo kan ofte bli litt streit og litt ordentlig, men sør-italienske Barolo litt sånn, det vi nett på jeg kjente meg jeg lukta på den nå ja Dette liker jeg. Ja. Åh, deilig lukt. Ja. Den Aglianico-druen jo, som sagt, en gammel gresk drue som da kommet før Romerike. Så det liksom, når vi snakker om ting som sånn 2500 år gammel, det veldig kult, synes jeg. Og så har de da funnet dette lille Taurasi-området som da da helt fantastisk, perfekt til å lage akkurat den druen. Man kan jo, de lager den druen andre steder I Italia også. Men der ikke jordsforholdet og jordsmonnet og temperaturen riktig. Men her ligger vi på en cirka 500-600 meter over havet, litt sånn I innlandet, bak disse første fjellene. Så da blir det ganske varmt på dagtiden, også litt kjølig på kvelden. Så får litt tjukt skall, og da får den lov å virkelig gjøre seg dyp. Når du tar den der... Ja. Du føler at det lufting av vinen? Ja, for nå har den vært inne I flasken sin 2012. Ja. Så nå trenger jeg litt oksygen. Da snurrer jeg glasset for da får du få ut oksygen for å åpne vinen. Men kan det endre seg fryktelig? Altså har du prøvd å smake med en gang, og så lufta litt, og så smake? Det ofte ja, stor forskjell? Et hint og et godt tips du kan gjøre, at du heller opp I glasset, og så lukter du litt. Og så snurrer du kanskje I et halvt minutt, og så lukter du en gang til, og så vil du kjenne at nå da virkelig så hopper det ut av glasset. Hva lukter du? Lukter rødvin? Ja. og det helt sant. Ja, altså det eneste jeg kan si, når du drikker hvitvin mot rosjøen, så lukter det bensin. Ja. Det ofte, I mitt hod det liksom kvaliteten. Når jeg lukter bensin, så vet jeg at her det noe kostbart, noe som bra. Ja. Så det egentlig det ene. Det litt jeg har kommet som, på vin. Da. Men jeg dreper litt. Det trenger ikke å være bra forskjell om det lukter bensin. Riktig. Nei, men enig, det, I utgangspunktet så det jo motsatt, og det virker jo litt rørt. Ja. Nei, altså, jeg sliter med å sette ord på denne vinen. Har ikke du hjulpet meg? Jo, her det en del mørk frukt, og så her snakker vi litt sånn... Vi litt mot moreller, ikke sånn kirsebær, ikke sånn sylefrisk, men mørke, tunge moreller, kanskje litt skogsbær. Også lukter det
Det litt rart. Det lukter litt blyantspiss. Ja. Det var, men når du sa det ja. Så kjente jeg det, ja, men det om jeg hadde gjort det. Det er helt enig. Det er Det skikkelig blyantspiss, ja. Når du, men du kunne sagt et annet ord, jeg hadde sagt ja, ja. Da, det godt tenkes, men enig. Altså det jeg ofte som en enkel kjøl på vin. Ja. Men når den jo rund og god. Mm. Og bare når du sverdig så det bare ikke noe av det så får du en sånn, det litt sånn du syrlig, eller du får en oppstøt nesten. Mm. Den her bare glir ned. Mm. Det liker jeg da. Ja, det bra. Så, men dette var, her traff du. Dette skal jeg ta bilde av. Ja. Man kommer til å bli borte av de 40 000 bildene her ungene. Ja. Men den her var... Ja, skikkelig... Du traff noe jeg liker. Ja, så bra. Det en nydelig vin. Og fin fruktig ettersmak, og den sitter lenge. Du kjenner. Og så den litt sånn tørr etter leppene. Ja, ja. Og det her dette fettet i kjøttet skal inn. Du må matche det. For at du, hvorfor blir det tørr? For det tanniner, og det sitter i drueskallet, som heter, der ligger tanninene. Og det veldig mange som livredd for tanniner. Jeg blir for vondt i hodet av det. Nei, du gjør ikke det. Nei. Absolutt ikke. Og det tror folk også at det tanninene som gjør at du får vondt i hodet, men det er myte. Det er myte. Ja. Det bare drikke for mye. Ja, det at man tar et glass for mye. Og husk gjerne å drikke litt ekstra vann til ting også. Ja. Men disse tanninene ligger der, og de tanninene trenger litt kjøtt og fett. Mm. Mm. Og her kan du... Altså, italienske pølser og så videre. Mm. Det har vært helt hyppelig. Okay. Nå skal du rangere da, fra 1 til 10, hvordan denne vinen matcher deg. Altså den matcher med 10 blank. Ja. Så hvis det det. Ja. Men hvis du liksom... Jeg vil i 9 av 10 da, fordi at jeg har vært borte i vin som har toppet det. Ja. Som sikkert har kostet mye. Ja. Men den her var matchet meg og det jeg likte veldig bra. Så det 10 av 10 der altså. Men det finnes... Det finnes bedre. Det finnes sikkert enda bedre, så jeg gir 9 da. Ja. Det som så gøy med denne vinen her, som sagt at den kan ligge i 20-30 år uten problemer. Ja. Så hvis man på jakt etter viner med årstall, så dette greia. Sånn som denne 2012, for eksempel hvis man får veldig mange som får barn da, i forskjellige årstall. Hvis du har 2012 unge, genialt. Kan du la det ligge. Ja, ja. Men det man gjør at man kjøper inn en kasse, eller da, sånn som Vintone gjorde, ga deg 25, så du skal drikke en hvert år. Mm. Men plutselig, så, hvis man har disse 25 vinene, så det et eller annet sted på den kurven der det topp. Men kanskje det var for 6 år siden, da du kanskje drakk flest av de som man burde ha drukket. Ja. Jeg har selvfølgelig med en liten gave til deg. Du skal ikke gå tomment herfra. Fordi at du drikker så godt med vin, og i og med at du sa at du drikker mye Montrachet og flotte hvite viner med Stine, så skal du få med to ordentlig flotte Montrachet-glass, eller burgund, hvitvin og rødvin. Ja. Kona mi er veldig glad. Hun skal være ordentlig glass. Ja. Så det, jeg har begynt, det litt sånn, når du begynner å drikke av de små vannglassene, fordi du vil ikke vise ungene at du drikker vin. Det litt farlig, da må du tenke deg. Det jo, det blir noe annet, når det blir litt mer andakt da, når du tar et ordentlig vinglass. Når du, så det koser deg. Veldig hyggelig å ha deg, Kjetil. Takk for at jeg fikk komme, og så takk for disse fine glassene. Bare hyggelig. Fortsett å se på alle episodene våre. Vi har så mye hyggelige folk på besøk. Her skal vi snakke om vin, og ikke minst skape vinglede. I dag så ble vi kjent med Vintony, som virker som en fantastisk hyggelig kar. Kanskje vi blir kjent med andre i en annen episode. Jeg heter Kjell Gabel Henriks. Takk for at du ser på, og ha det bra.